Hun her skal jeg slå opp med. Spør hun hvorfor, skal jeg svare. Det er ikke deg da, det er meg. Men jeg bare føler at det beste for oss, eller for meg, er å være litt alene. Og når jeg svarer det, så ljuger jeg. For jeg er rett og slett ikke interessert i Evu lenger. Bare måten hun går på. De klumsete stega med de utslitte conversene. Det tjukke skjerfet hun har rundt halsen slinges tilfeldig til alle kanter. En liten løgn for de som ikke har sett det annerledes. Jeg har sett sjalet ligge dødt og stille sammen med trusa hennes. Jeg har kjent lukten av halsen hennes. Lukta etter hun på do. Jeg har bare tissa. Men nå er alt avslørt. Hun er som en kjetting rundt foten min. Nei, Svein! Ikke gå! I 9. klasse trodde jeg hun var den rette. Hun var annerledes enn alle de andre jentene. Måten hun beit negler på. De fleste trodde kanskje det var en uvane, men jeg visste at nå var hun på vei til å tørne. Hun var også veldig fin. Noe mykt, godt ved henne. Der borte kommer hun. Skulle tro hun hadde tenkt at forholdet vårt skulle være evig, men nå hater jeg henne. Det var ikke bare å bli sammen med henne, fordi hun var egentlig forelsket kompisen min. Men jeg har da lært et par triks. Jeg klarer ikke mer. Det viktigste er å være på plass med de rette ordene til rett tid. Uff, ja, men du, det går bra. Det ordner seg. Jeg er her for deg, altså. Når jeg omsider fikk henne, kom den første uventede overraskelsen. Jeg skulle kysse henne. Stramme, harde lepper hadde hun. Men jeg greide å myke det opp. Nå er hun ikke så verst. Faktisk veldig flink. Myk som en softis. Det er litt for jævlig å tenke på at hun snart skal kysse en annen. Brått er jeg litt trist. Faen, hun ser så trygg ut der hun kommer gående. Skal jeg virkelig slå opp med henne? Nå kjennes det helt sprøtt. Helt for jævlig. Hva er det jeg driver på med? Det er jo som hun griner alt nå. Det er slutt. Det går ikke lenger. Og jeg har visst det hele tiden. Jeg tror du har visst det du og Svein. Der går hun. Helt selvstendig. Kald. Så kald. Faen, så kaldt her. If you like pina colada.